100 Meter Brustschwimmingsfinale. Folgende qualifiziert: Markus Vindines, Mats Henri Steinland, Andreas Manu Magnus, Johannes Ogo Nilsen Wiik, Berit Nivål, Jørgen Skeie Bråten. Første reserve Jarl André Bergsvenkerud. Andre reserve er Sindre Aasland Ranavera. Amalie Kristiansen Haugesund sammen med Vilde Tengnesdal, som kanskje slåss om heatseieren. Og det er Haugesund-jenten Amalie Kristiansen slår først inn.